Hej så folk, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er David, og i dag så er vi en ny vlogg fra YouTube-skolen. Så jeg har ikke kommet på, ikke akkurat, men akkurat vi har spist en lunsj på, her på YouTube-skolen. Så ja, jeg har akkurat vært inne og vært litt på, hvordan kan jeg si det da? Omvisning eller noe sånt. Men så da er vi på her da, på YouTube-skolen. Så, her med Køste. Halla! Halla! Hva skjer du, David? Vlogging da. Ja, vlogging. Det digg da. Ja. Hva du har sagt nå, skal du ha at Tor? Nei, ikke Tor, bare at jeg har vært av hva jeg har gjort nå på YouTube-skolen. Fett. Ja, for det er nok dere var gledet av, for jeg hadde sagt så i par måneder allerede at at jeg skal på YouTube-skolen da. Fett. At det skal bli vlogg. Så, jeg er bare glede deg, ass. Ja, det skal bli fett. Det er nydelig. Denne uka skal bli helt sinnssykt bra. Insane! Yeah. Ja, nå overlyr jeg kanskje da. Det var ikke meningen. Synge og sånn. Jeg vet ikke hva du pleier å gjøre på kanalen din, David, men nei. Jeg synger litt da. Ja, nei, no problem! No problem! Det er helt viktig. Jeg vet det. Ja, men kult. Det er jo bare å følge med, folkens. Det blir bra. Det blir bra. Så bare husk å like, så hvis dere vil mer. Mer like. Og kommentere underveis. Ja. Ja, absolutt. Ja. Absolutt. Det er helt nydelig. Det er greit å spise på kamera. Så jeg skal vise bare pulten min nå. Så, jeg bare går inn. Skikkelig med den? Ja, på. Ja. Ha det. Ha det da. Så da går vi inn på der jeg er. Så jeg bort på klasserom blå. Så. Da har jeg bare kommet ut i pulten min, som er rett borti her. Her vet du. Så her sitter jeg med sekken min borti der. Jeg her. Pennen min der, så. Jeg pleier å drikke litt. Sånn. Så det er det her jeg sitter med. Og sakene mine, en notatblokk, pen. Så jeg får lukke den da. Fordi jeg må se meg hjem og fylle den etterpå, halvveis hvertfall. Så har jeg PC-en min. Tok med hvertfall headsetet mitt. Headsetet, i tilfelle. Jeg tenkte det, så. Her sitter jeg da og koser meg. Spiller litt Overwatch. Pluss, noe jeg må vise dere på Overwatch, er at jeg har unlocka... Hva? Jeg blogger nå. Så det jeg har gjort på Overwatch da, det er at jeg har spilt en competitive match. Jeg kan vise dere. Der. Jeg har unlocka byttet competitive, og da har jeg fått konto. Competitive der, så jeg har begynt å spille en match. Det gikk 30 runder, men... Nei... Likevel, du visste. Er det der igjen? Ny lydbokses. Det skal bli en diger lydboksåpning, sånn. 50... Da, oi, nei. 50 stykk. 50 lydboksåpning, så det blir helt sinnssykt nice, så... Jeg pleier å spille litt. Så da jeg spiller litt over vår tid og sånt, med andre folk som er her. Håper jeg ikke PC-en krasjer nå. Hva? Jeg er ikke noe. Så det er her da, på House of Nerds. Det er her jeg spiller. Det er der vi er. Her er Playstation, vi går over bortover i bakvinduet der. Kim, særlig og folkens Kim Køste. Det er han som er læreren vår. Her er 25 stykker cirka. I gruppen, blå. Blå gruppen, så. Det er det vi gjør her da, nå. Så, kanskje inn på YouTube noen ganger. Sjekk litt hvis jeg bare kommer bort i kraften, for jeg liker det på... Legger kameraet mitt på Space, eller iPhone min, kan jeg si. Så her er jeg da, på